Tiden når fjernsynslampene slukker og publikum har gått hjem, hvorfor føler Stig da en sånn voldsom tomhet? Er du sikker på at han er tom? Jeg tenker at han er ganske full, jeg. Ja. Nei, jeg vet ikke. Det er bare hva sier du, Stig? Nei, ja, nei, det er klart det. Det er jo kjedelig å vende tilbake fra liksom, å være eksponert og på TV, og så plutselig bare bli en sånn normal, kjedelig fyr igjen. Liksom. Ja. Ja, det er litt, ikke, ja, jeg synes du er en fantastisk fyr, Stig, jeg har lyst til å si det. Og du har jo vært da min fastlege i 11 år snart. Mm. Og du har jo skrevet en del ting til meg som har gitt meg et kick. Jeg har lyst til å på en måte gi deg noe tilbake igjen, som takk for alt det. Og du har jo alltid hatt lyst til å være med Bit for Bit. Og det er, de sender jo ikke noe, så det var ikke mulig, men jeg har fått til den neste beste. Aha. Jeg har fått Bit for Bit hit, ta godt imot Ivar Lyrøv, og han ene av de som spiller piano i programmet. Velkommen til en bitteliten Bit for Bit. Og Trond Agledal! Og ta godt imot aftenens eneste deltaker, denne gangen uten The Medicine Show, Dr. Stig! Kom igjen! Fysikalisten min. Hallo. Dette er jo et gameshow, som du vet. Okay. Så her er det regler å følge. Mm-hmm. Okay? Jeg er med. Bak oss her så har det åpnet seg 6 luker. Det har ikke åpnet seg, det har åpenbart seg 6 luker. Du må velge en av dem. Ja. Da tar jeg den. Ja, du tar 3, ja. Ja. Der står det tender. Tender, ja. Tender, hva kan det være? Loamy tender, kanskje? Fantastisk. Si fra når jeg skal begynne, du. Love me tender, love me sweet. Never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Du fikk litt kick nå. Ja. Ja. Ja, det må jeg si. Jeg er glad vi kunne oppfylle i hvert fall et av dine ønsker. Tusen takk, Amelie.